Klart for en ny V75 bonusomgang. Favorittene skal vurderes, og du skal få begynne i den første avdelingen, Herman. 13 Diana GL, hva sier du? Ja, en spennende hoppe da, som nå har fått et løp i kroppen etter et helt års pause. Synes hesten gikk et fint løp til tross for galopp, og det høres ut som en hoppe som skal duge i dette laget. En helt ok favoritt i løpet. Jeg er veldig spent på nummer 2, Smygens Maja, som Erlend Rennesvik kommer ut med. Jeg gikk et prøveløp for et års tid tilbake, gikk 36,9 da, og gjorde et nytt prøveløp på Biri på 37. Jeg tror det er en hoppe som er god for en 32-33 til det første gang ut her nå. Jeg skal også dekke opp favoritten med en del hester. Positive rapporter på Smygens Maja, 5 Satri i øke, og spent på 6 Vallegyda, som jeg synes var positiv etter galoppene sist. Hadde 31 siste runden, så om det skulle gå feilfritt, så synes jeg det er spennende på 3%. Er det det vi har nå? Ja. Enig med deg, Christian. Du har løst på, men Sandra har slitt på en tung halsparelg. Valle Valle Yda gikk bra i kulissen etter galopp sist og virker klar for å rekordforbedre seg en del. 5 Satri Øko sier Trond Andersen i TGN at det har gått 32 000 meter og sett veldig fin ut på det. Lite spilt, Smygens Maja som dere er inne på begge to. Kan rundt 33, sier Hennesvik, og rundt 32 fra strek, da så er jo hun helt klinkt, så... Vi åpent løp. Ole-Johnny Solberg er god på å vurdere varminger opp mot slike løp, så det er å anbefale før man gjør klar første avdeling. Vi følger med RD fra 17.45 på onsdag. Du skal få begynne i V75-2, Stian. 5, Jody, BR. Hva kan du fortelle oss? Nei, hesten har jo gått 3 gode løp. Og hvor bra hun er, det er litt vanskelig å si. Hun har jo kommet til mål med full fart hver eneste gang uten å være trøtt, og gikk en veldig rask siste 500 meter på Leangen sist. Nå så blir det å prøve uten sko, og mulig også i en bike for første gang. Men spormessig, 2 Thais Helene fortjener vel å være favoritt. Hun får tet, og så veldig fin ut stengt i rygger ved målgang sist. Så fordel 2 Thais Helene, 5 Jody BR er hovedutfordreren som definitivt kan vinne, men jeg tror ikke Høytomt kommer til å bøtte på i dødens, men derimot å kjøre til slutt, slik han har gjort de andre gangene. Selvsagt vil han vinne løpet, men det kan bli tøft å slå Thais Helene. Jeg har ikke så mye å legge til. Hestene 2 og 5 på bongen, og kanskje som du sier da, fordel 2 Thais Helene på grunn av sporet. Nei, det er vel ikke sånn voldsomt mye å legge til. Jeg tenkte litt med barfot og bark at man kanskje ville teste litt bak Jody Bear for å se hvor mye man kunne slippe ned bak bilen og så videre, og at hun kanskje kunne komme seg forbi Thais Helene, men jeg holder jo Thais Helene som en tet favoritt, men jeg kan ikke spille uten nummer 5 Jody Bear heller, så det blir 2 og 5 på min bong, kjedelig nok. Ja. Enighet i V75-2, V75-3-8, Cordy Alley, Frode Hamre, hva sier du, Herman? Jeg likte inntrykket på Solvalla på Cordy Alley, men står jo vanskelig til. Håper vel for at han skal ha best vinnersjans, så håper jeg vel kanskje han er med litt fra start her, for det er vel ikke sånn veldig mange på innsida som er så voldsomt gode ut. Det er nummer 7, RMG Dancing Queen, 6, Indiana Jon. Indiana Jon er jeg litt spent på nå, har fått noen løp i regi Malmin og har vel ikke fungert som best, men Høytom tilbake opp nå, han kjenner hesten, og vi skal huske på at det er en veldig god hest. Jeg må også ha på nummer 10, Radagast Amik, 11, Tai Targaryen, som jeg tror er den beste hesten i løpet, men står vanskelig til. Jeg må også dekke opp Cordy Alley fra spor 8. Mitt drag i løpet, det er 10 Radagast Amik, som har vært toer nå bak veldig gode Cicero TG et par ganger, så den synes jeg skal tidlig på. Lite spilt i øyeblikket. Helt enig, Christian. 10 Radagast Amik er min klare favoritt i løpet. Før Jarlsberg-løpet 8.6. så jeg hesten trente sammen med Windy Amik, og da skjønte jeg at dette var en ordentlig bra hest, og andreplassen, begge de to siste løpene har vært strålende, i hvert fall sist gang, da var resten knallbra. Kommer til å bli en av favorittene i løpet, nummer 10 Radagast Amik ved spillstopp. Per nå på 5,7% så er det definitivt omgangens beste spill. Vi går til den fjerde avdelingen, 2 Kleppe Spødo ut i ny regi, Stian. Ja, det tror jeg er en vinner. En snev måned på Hamresdalen. Det er veldig små marginer som gjør at hun står med den raden hun gjør kontra en mye bedre rad. Herlig travåpe.
som jeg tror passer perfekt I hamrissystemet. De fleste gjør jo det da. Det har men, sett sånn ut, ja. men Kleppesmø-Spødo, det en veldig, veldig fin hoppe som jeg tror helt klink på direkten. Hun har det som skal til. Ja, meget mulig, du har rett I det. Jeg skal ha med 12 fløya, og det basert på innsatsen nest sist. Ikke så bra sist selvfølgelig, men på 8%, og så bra som hun var nest sist, så må jeg ha med en. Jeg har vært veldig fristet til å bankerspille nummer 2 Kleppesbø, da, men ja, som Stian innom, passer nok veldig fint inn I hammeresystemet og få jobbe litt med... Med motivasjon holdt jeg opp til litt fighterinnstilling og sånn opp under mål, men jeg synes det interessant med 12 fløya som blir lite spilt. Hun har veldig god kapasitet og kan absolutt kjempe I toppen I et slipløp. Makita var veldig god til pause, men var veldig svak sist og må jo ha det til å klaffe veldig, men hun skummel på speed. Mm. V75, 5 klar favoritt her, 5 Sam the Man, Thor sist på Momarken, Herman. Ja, overfløy vel også Red Bar på start sin da, og løser I hvert fall helt voldsomt Sam the Man, som kan overfløy Lady Lara her, Vidar Hoop. Jeg antar at han ønsker å sitte I tet, og da synes jeg det vanskelig å spille uten den. 2 Goldstall fungerte fint sist på Jarlsberg, og gikk et hyggelig løp da I et billigere lag enn nå, men det blir I hvert fall de tre på min bong. Ja, jeg må også dekke opp Sam the Man på de prosentene som nå. 4 Lady Lara, som du sier, på innsiden, kan kanskje komme seg foran, den må jeg ha med. Ja, Lady Lara, hun nok sugen på en plass I Norgesmesterskapet 25. juli. Og får hun ingen poeng, så det tungt å komme med. Får hun en andre plass, så tror jeg hun kommer med. Sånn tenker jeg, og jeg tror Vidar Hoop slipper til Sam the Man. Og da vinner Sam the Man? Da tror jeg Sam the Man helt klink. Ny banker? Ja. 2 stykker allerede, får vi en tredje I 5, Nelson. Andrea I V75-6. Ja, det ikke så lett å spekulere imot henne. Hun uten å forkleine motstanderne, men Nelson Andrea har vært helt strålende, så jeg tror hun har toppsjans på ny. Hun har et fint spor, hun har lynrask, hun får tet, og det har liksom ikke vært noen svakhetstegn, så jeg må spille henne. Det må jeg også, basert på de siste innsatsene som har vært veldig, veldig bra, så blir dette her en banker. Jeg tror det tidlig tet, og da det en vinner. Ja, jeg har vel fint lite å legge til I løpet. Jeg tror også Erik Killingmo satser offensivt og kommer seg tidlig til tet med nummer 5 Nelson Andrea, som da leder hele løpet inn. Mm, da vi enig der I V75-6. Finalen av 10 Fromming, denne vet vi kanskje ikke så veldig mye om, Herman. Nei, vi gjør jo ikke det, og det går på de rapportene man har fått, og det, man kan jo tyde på både Frode og de stallansatte som jobber hos Frode at dette en ordentlig, ordentlig fin hest Fromming, som man har veldig ambisjoner med første gang ut. Det blir en utgangshest for meg. De pleier stort sett å vinne disse amerikanerne til Frode når de kommer ut, men jeg vil ikke legge alle mine lodd på en debutant som man ikke engang vet hvordan ser ut. ID Owners Destiny står fint til, synes vel ikke prestasjoner på slutten har vært mer enn OK, men han har vært gjennom en tøff periode I The Owners Destiny og har fått en hel del løp I kroppen også, den sikkert på vei oppover. En Get Ready to Take Off rask ut og får Magnus Stein Gunnarsen I vognene. Mm. Det som du sier da, de pleier å være veldig bra disse amerikanerne til Hammer når de kommer ut. Jeg velger å stole på det de sier fra stallen til Frode Hammer og bankerspiller Fromming. Liten sjanse å ta selvfølgelig, men Frode Hammer en av de beste på dette her. Jeg stoler rett og slett på han. Ja, det ingen tvil om det, og de vinner ofte, så hvorfor ikke? Men min favoritt I løpet, 4 ID Owners Destiny, jeg synes hesten var rent ut strålende på Momarken når han ble femte sist gang. Da gikk en dødens Taino Destrier, jo ikke så verst. Den jo rett og slett kanskje best I grunnlaget akkurat. Nå ser jeg femteplassen der, synes jeg var voldsomt bra. Get Ready for Takeoff er T-testen. Jeg tror den slipper til ID Owners Destiny om han kommer tidlig, og da tror jeg hesten til Stenberg, som Joachim Hansen kusker, en bra vinnmulighet. Men det må en offensiv satsing til skal de slå Fromming. Mm, men din favoritt I løpet. Ja. Bra, vi tar en titt på oversikten. Den ser slik ut. Vi enige om at Nelson André en vinner. Stian har 3 bankere. Jeg går for Fromming I finalen. 17.45 onsdag starter vi sendingen her på Rikstoto Direkt, og vi ønsker alle spillere lykke til.